Vigdis Hjort, fransk åpning. De la arkene sammen i en bunke på knærne og så på henne. Og så lurte vi på om du kunne tenke deg å ha ansvaret for denne programposten. Jeg? Ja, du. Laura Buvik. Hun? Laura Buvik. Og det eneste hun husket, var det han sa da det gikk for ham. Og nå? Om hun ville hva? Hun løp om kvelden i de opplyste veiene i parken, inn på stiene på gravlunden under trærne, mot greinene med blader som dryppet når det hadde regnet, mot vinden, dagene, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Hun sa jo ja. Hun ville. Men det han gjorde, bindene for øynene og det med hånden, kunne ikke slippe det. Hun skrek sånn. Var det det hun hadde i seg? Skrik?